Skikkelig nice hus, folkens. Å, fy søren. Kan lage det beste huset noensinne, jeg lover. Alle dere kommer til å være sånn her. Å, fy, Erik, du er pro. Fy søren, du må lære meg en dag. Jeg bare, jeg vet, bro. Jeg vet. Null stress. Det er sånn det skal være, folkens. Bare se, bare se. Det er bare masse wood. Sånn har vi stacked. Ja, kanskje ikke veldig stacked, men vi har en del. Så må vi opp til vårt minihus. Vet ikke hva jeg skal... Nei, vet du hva? Vi gidder ikke å kalle det en hus engang. Vår lille hytte. Der er hytta vår, folkens. Bare sånn midlertidig hytte. Så. Går det å grille det, og så blir det... Nei, det går ikke. Ok, greit. Da vet jeg det. Så egentlig, det her er bare helt waste. Man gjør ingenting med det. Og kull, det husker jeg. Da griller det sånn sykt lenge, holdt jeg på å si. Så nå lar vi det grille nå, og så... Dette blir så bra, folkens. Å, fy søren. Sånn, bare nå dere kommer til å tenke... Å, fy søren. Jeg vet ikke hvordan jeg klarer å droppe ting. Ok. Vi må ha det litt flatt der først. Vi må ha det litt flatt, hvis ikke så er det ikke bra, holdt jeg på å si. Vi må bare få over til alt det gresset. For all den jorden. Sånn. Jeg tror det er greit nok. Vi må kanskje ikke ha større enn det her. Vi kan jo gjøre huset større senere om vi trenger det. Nå føler jeg meg svett. Oi. Der da. Her, folkens. Dette blir vakkert. Vent da, kanskje en til. Jo, da, vi gjør det. En til. Det blir bra. Shit, ja, jeg har ikke så mye mat igjen. Skal vi ta bort... Nei, vi kan ikke ta bort alt, for det går sånn uendelig bak der, men vi tar bort en del. Jo, det blir ganske nice, fordi det er på en måte sånn tregulvet mitt er her. Så det er sånn, du bare går her i gresset, og så bare rett inn døra. Jo, det er jo herlig. Det er akkurat sånn det skal være. Dette blir vakkert, altså, folkens. Kan vi sjekke om det er noen grillt her? Dried kelp, deilig! Får man ingenting av dem? Å, fy søren, de er dårlig! Nei, det er egentlig ganske... Vet du hva? Det er kelp, da. Det er is i skapet. Så det er faktisk greit. Det er faktisk fair. Jeg tror man får mer av kylling. Det hadde litt mye mer mening. Ok, i hvert fall, nå må vi få... Å nei, det var skattekartet. Vi må få kiste, folkens, så at vi kan legge skattekartet der. Ok. For jeg tenkte å ha... Hvis vi kjører... Ikke sant? Sånn her i hjørnet, på en måte. Så hvis vi tar... Dette hjørnet, og så tar vi... Hvor høyt? 3 høyt, fordi det blir liksom gulv her, ikke sant? Så vi må ha litt jord. Så kan vi gjøre sånn. Der, da. Og så må jeg gjøre sånn. Nei, det var kanskje litt langt... Nei, eller... Det var kanskje litt for... Nei, vet du hva? Vi tar en til. Vi trenger god plass, folkens. Vi trenger god plass. Nei, tuller du! Det blir ikke natt nå! Du tuller med meg nå. Jeg vet ikke hvordan jeg lager seng engang! La meg gå gjennom det, Marit, igjen. Please! Jeg burde konsa på å lage seng. Å, fy søren. Nei. Dette er virkelig ikke greit. Ok, vi får klare oss, folkens. Vi får den som helst klare oss. Vi griller her. Det er fint. Så vi har faktisk... Hvis vi bare får opp fullt nå, så det kan gaine litt liv. Der, vet du. Sånn, ikke sant? Og så... Må jeg flytte der. Jeg må i hvert fall få opp formen. Da føler jeg meg litt trygg. Litt av huset, i hvert fall. Det blir bedre når jeg har fått opp hus, folkens. Fy søren, da blir det mye bedre. Ikke vet du hva? Nei, vi bare kjører sånn her. 3, 4. Og så om vi gjør det samme her borte. Da gjør vi det her. 1, 2, 3, 4. Og så må vi ha noe... Hvis vi lager for eksempel den her. Vent da. Jo, det blir bra. 1, 2, 3, 4. Å, det her blir så bra, folkens. Å, fy søren. 1, 2, 3, 4. Det er så zombie der nede. Ah, rip, jeg mister liv. Say what? It's a hard knock life for us. Ah, rip, jeg mister liv. Fy søren, ass. Det blir vakkert. For det er sånn. Og så... Hvis jeg tar... her også. Så må jeg gjøre det der også. Jo, det blir herlig. Og så må jeg ha vindre eller noe sånt. Åh. Un, dos, tres, cuatro!
Der har vi det, folkens! Der har vi formen! Der har vi formen på huset! Det er så vidt på at jeg mister livene jeg hopper ned her. Nå! Trenger jeg bare masse sånne der wood. Åh, deilig, vi fikk faktisk en god del da. Så må vi egentlig bare starte å fylle ut gulv. Nice. Så da tar vi... Ja, vi gjør vel... Vent da. Hvordan er det skal vi gjøre det der? Placer man på en måte sånn her? Eller blir det da at du tar det en... Jo, du må jo det. Du må jo gjøre sånn. Tror det er riktig. Og så gjør du sånn. Men da ser det ut som vi må kanskje ta en der. Vet du hva? Vi bare... Place litt jord her. Det blir bra. Så gjør vi... Ja, for dette er gulvet. No shit, Sherlock. Sånn. Så gjør vi sånn. Hello! Jo. Sånn. Woo! Og så sånn, og sånn, og fysøren. Det er faktisk proft. Vent da, nei, vi må kanskje ta den bak her. Eller det er kanskje ikke... Jeg vet ikke om det har noe å si. Jeg ble helt forvirret, egentlig. Nei, for nå har det bygd rundt, mens det er det ikke her. Jo, jeg tror det er riktig. Jeg tror det er bra. Hvis ikke, så får jeg gjøre om det senere. Det begynner å ligne noe, folkens. Det begynner å ligne noe. Dreier jeg enig i det. Nå må jeg bare få grillt litt chicken. Boom. Jeg overlever faktisk. Det er ingenting her nå. Hva skjer med det? I stedet var det sånn Ender Dragon, skjelett og sånn. Og et skjelett der. Hva skjer med det nå? Ingenting er der. Vet du hva? Jeg skal se om vi kan... Det er så risikoen, for jeg vil ikke dø, ikke sant? Jeg vil virkelig ikke dø, for jeg har ikke noen senger og sånn. Så jeg tror ikke jeg kan komme tilbake i dag, hvis jeg dauer. Så nå trenger jeg... Wow, det var mange creepers. Å, fy søren. Fire stykker eller sånn? Jeg tror ikke det er vanlig å se fire stykker på SE. Hvordan klarer han zombien å se meg så langt unna? Vet du hva, zombier har blitt alt for OP. De må nerfe de. Å, fy søren. Det var ikke sånn før at man kunne se. At zombien kunne se deg fra så lang avstand, tror jeg. Sånn, nå bare får vi masse wood. Nice. Ok, vi hugger det treet her også, så prøver vi å bygge mer på huset. Det blir ikke så velus da, faktisk. Jeg er ganske fornøyd med formen til nå. Sånn. Nå er det good. Vi må få rive det her, altså, så må vi få tatt det inn i her. Da blir det mye koselig. Åh, nice, herlig. 52! Det bør dekke gulvet. Får jeg håpe. Nei, det er faktisk mulig. Jo, det gjør det. Det må det gjøre. Sånn, tror det er riktig. Woo! Bygger ganske så kjapt. Nei, det dekker ikke hele gulvet. RIP! Men burde jeg da... Jeg burde kanskje ha en til sånn treblokk her, tenker jeg da. Og det samme her. Nei, jeg må ikke bygge rundt, det må jeg ikke. Det blir feil. Det blir veldig feil. Nei, fordi... Nei. Det jeg tenkte er egentlig bare å bygge sånn. Faktisk, det var egentlig det jeg planet, å ikke bygge her. Det må ikke ha noe kunstig her, vet du. Sånn. Det blir mye bedre. Og så kan vi ha vinduer her, ikke sant? Hvis vi har så svært vinduer her. Kanskje vi burde ha litt høyere? Eller nei, tre høyt er egentlig ganske nice. Vil jeg tro. En høyere, burde jeg det. Da blir det kanskje ganske kult at det er så høyt under taket. Vi kan godt gjøre det, egentlig. Sånn, nå fikk jeg dekket enda mer. Og så trenger vi to til her. Jeg tror ikke vi trenger noe mer på de andre. Nope, ser ikke ut som det. Her går det veldig ut, da. Det går ikke lenger ut enn de treblokkene her, men... Nei, det gjør det ikke her, eller? Kanskje jeg burde gjøre sånn? Jo, jeg gjør det, for da kan jeg ha sånn kister her, eller sånn. Jo. Og kanskje noe her også. Det blir herlig. Dette blir så bra, folkens. Fy søren. Dun-dun-dun-dun-dun-dun. Please. Vet du hva, skal vi risk it for the biscuit?
Vet du hva, vi gjør det, vi gjør det. Vi risker, folkens, vi risker. Det er ikke her nå, Det var så mye, nei, herregud, det er creeper party. Det var creeper party her nettopp. Så det var sånn creep-up, nei, creeper meetup, hva jeg på å si. Please. Hva skjer med at jeg er så løkken nå, at det ikke er noe rundt meg, utenom den han der. Jeg tror det går bra. Jeg må bare følge med hele tiden, bare plutselig så er han i creeper. Det er så scary. Ikke sant? Sånn, hvor mye har vi nå? 13. Ok, vi trenger litt mer enn det. Vi prøver å få 30, folkens. A few minutes later. Da, det her holder. Det her er bra. Nå får jeg 29, vet du ikke det er feil? Jo, 29. Det er nice. Og så nå blir morgen også. Morgen også. Og da kan vi gå på tur! Og så henter vi litt sand, folkens. Det trenger vi. Vi trenger sand. Virkelig. Sånn. Herlig. Vi må få oss en fin vei opp hit, i stedet for at jeg driver og hopper opp og sånn. Det har vært så sjukt nice. Herlig. Så får vi rive ned den hytta her. Så tar vi crafting table. Og så ovnen. Og så skal jeg bare få bygge litt på huset, så må vi finne ut hvor vi placer crafting table over her. Oi, såpass er jeg så mye. Det er bare, vakkert. Ok. Nå, boom, der er i hvert fall gulvet. Så har jeg egentlig formen nå, egentlig rundt. Nå er det good. Det er ganske nice da. Faktisk. Husk senga, sant? Jeg må lage seng. Takk folkens for at dere minner meg på det. Det må jeg få gjort. Og så tenker jeg sånn glass. Jeg tenker jo glass, men da hvis jeg... Jo, det var her jeg tenkte å place denne. Og så trengte jeg å place her også. Det glemte jeg. Det må jeg få gjort. For jeg trenger jo glass. Det må jeg få fiksa. Men da... Hvis jeg gjør sånn da... Ble det nice? Skal jeg helt ærlig, så det faktisk ganske rart ut. Det så ganske rart ut. Virkelig. Jeg bare føler at det her må bort. Alt det her. Det så ikke riktig ut sånn på resten av huset. Ja, fordi når du ser her, treet her, den er på en måte rett frem. Mens her går den inn skrått, så huset blir ikke helt perfekt, men det går fint. Det blir aldri helt perfekt, så det går helt bra. Skattekart, sant? Vi har så mye, ass, folkens. Vi har så mye stuff som vi kan få gjort. Det er så ærlig. Vet du hva? Først, vi må få placer den i crafting table. Vi bare placer den der, og så ovnen. Bare placer vi der. Fordi nå må jeg få light en øks til. Noe jeg ikke har råd til. Deilig! Og så kan vi spille kyllingen, for å se hvor mye vi får nå. Åh, wow, man fikk fullt. Det var mye bedre enn det der kelp-greiene, jo. Så sykt ting. Men nå må vi huske ull! Seng, folkens, det skal vi få nå. Jeg nekter. What? Hva er det? Er det der dyr? Det der er ikke skilpadde, vel? Vet du hva? Åh, jeg klarte det. Åh, takk og lov. Jeg trodde neste jeg skulle feile. Åh, der har vi blekksprut. Det er skilpadder! What? Jeg vet ikke om den attacker meg hvis jeg... Åh, nei. Herlig, den ble bare redd. Hva skjer hvis jeg dreper en skilpadde? Come on! Please, stå over. Åh, herregud, du tålte mye. Nei, sant, jeg må bare slå én gang, det lærte vi jo. Der, da. Åh, what the fighter tilbake, den? Nei, vet du hva? Vi dropper det. Vi skal ha sand. Vi tar quick med sand. Bare kjapp nå, folkens, så tar vi med sand. Hva heter det? Så skal vi hente ull, folkens. Nei! Nei! Tuller du? Jeg spawner creepers inn i huset mitt. Tre creepers inn i huset mitt.